Dette er gutta på gulvet. En, to, tre, og faktisk buksen skal ned, og kølla skal ut. Det er vår, og det er gutta på gulvet, nummer 10 i herrens år 2024. Som vanlig har vi fått litt småkjeft fra bøver og kanter. Det er ikke alle her i landet som synes vi er flinke og gode og snille og greie. Det er ikke bare Innovasjonskomiteen i Bergen MDG som misliker oss, men faktisk kristemonservative og et fargerik spekter av folk som kaller seg aktivister. Vi skal ikke se fra hvilket miljø, men jeg vet at dere lytter på det her, for dere klarer ikke faktisk å være med, goders. Uansett, mitt navn Trond Atne Tveiten, og med meg som alltid på den tiende sendingen har jeg min god venn og makker innom veldig, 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 veldig mange år. Runka meg med hvita handskor på, det er en sett at det kan gå. Og skål og en liten øl for deg, altså. Gratulerer, Sverige. Velkommen etter. Det var, altså, klart å forsere han her jævla Erdogan og en ungersk kore i tillegg for å få det til. Men det gikk til slutt, som bruden sa. Jeg har sett på konservativ i går som hette Erdogan egentlig var demokratisk. Og når jeg viste til, menneskerettighetsbildet fra Helsingkomiteen som mente at Helsingkomiteen var kjøpt og betalt av CIA. Ok, ja, nå har det noen morsomme høyrevridde gærninger som har gjøftet seg med venstre-radikale gærninger som Steigan i, jeg vet fan ikke helt hva jeg skal kalle det lenger, men ok. Nei, men det var på tide. Velkommen dette. Da må det bli en liten svensk portrall, selvfølgelig. Men vi har oss med det er så gøy å si at vi har med kvinnelig medlem om sider etter så mange år med grisepreik og pølsesvinging her. Velkommen skal du være, Pernille, igjen. Tusen hjertelig takk. Det her trengte jeg når jeg ikke fikk laderen til vibratoren min. Vibratoren din? Ja, jeg fikk en jævla nice vibrator, og nå er faen meg laderen borte. Har du kalt den? Kan du ikke passe den her, for jeg er sånn lommelig. Pernille, sånn liten lommelig som du kan sveive, så blir det... Vet du hva du må gjøre? Du må... Jeg skal ikke bryte inn for å representere resten av panelet, Trond. Sorry. Men vet du hva du må gjøre da? Du må kontakte han Trygve Slagsvold Medum og si at det må bli større tetthet av vibratorladere på landsbygda. Ja, Distrikts-Norge. Ja. Langs landeveien. Det var faen meg smart. Fy faen. Men har du noen kjærkamp til vibratoren, Pernille? Karl-Johnny Gustafsson. Karl-Johnny Gustafsson. Ja, han ble døpt nå, så skal jeg håpe å si baptisen videre senere med litt våte saker, jeg guess, når den er ladet, når jeg finner laderen. Ja, jeg tipper motivasjon er der. Den er der, og jeg er ikke på... Men det er jo Trøndelag, er det ikke masse koselige bygdegutter der med den der god fin dialekt og bunnene? Nei, men jeg tenkte egentlig at nå som det er sommer, så burde jeg bare sette den ene dildoen min på sykkelen og sykle bort til butikken. Da pike. Ja, det er jo ingenting som gjør med buttpluggen her, så skal jeg sitte og si at jeg er imponert. Eller ja, men uansett, folkens, siste mann ut, det er mannen som er alltid på de sju hav, og som hvertfall vet en del om onani, nemlig selve. Hallo. Her er jeg. God kveld. Når du får beskjed om å dra nystemten, så bare drar den kuken, for han har klaket. Nå skal vi dra... nystemten, Knudsen. Ikke... Ja, men... Men jeg er ikke så flink som andre, så jeg synger på introen. Jeg har dårlig sangstemme.
Det har ingenting å si. Det har ingenting å si på karaoke. Du har drevet bar, har det noe sitt å si? Er det bare de som har god stangstemme som synger på karaoke? Nei, vet du hva? Det hatet jeg. Vi hadde faktisk karaoke søndag og mandag. Og jeg hatet å være på jobb i kveld. Den gangen, det er lenge siden, vi hadde 10.000 titler, og så var det en liten gjeng, Dagfinn Lyngbø og gjengen. De gikk hver søndag og mandag, og så hadde de en repertoar på en, ja, kanskje 10 låter. Fy faen, så kjedelig. Men du vet, ja, men Knudsen, du må... Jeg vil synge Born to be Wild forresten, med Steppenwolf. Ja, kult. Ja, men du må begynne... Det du må gjøre... Ja, sier du det. Har du gjort den for Edo, så har du i veien, ikke det sagt. Men det du kan gjøre, Knudsen, og så har du liksom... For å gjøre karaoke litt kulere, da. Det er å starte sånn karaokebar på Svingersklubben. Og så kaller du selvfølgelig baren Rumpabar. Ja, den var jo jævlig tørr. Den var jo ganske tørr. Men nå, ja, det blir... nå jobber jeg jo ikke med det, så det er ikke noe jeg egentlig har vurdert eller i hodet mitt med. Det går helt fint. På Svingers, samme ting synes vitsen var tørr. Så på Svingersklubben blir det mest fort vårt. Så. Men jeg synes ikke særlig det er for Bjørn Thor Olsen, nei. Jeg tror det kunne vært en lenger. Jeg kunne svinkt litt av det da. Karoke-svinger. Men jeg husker siste gang jeg var på karaoke faktisk over 10 år siden, nå var jeg faktisk med Venstre, og vi hadde en årsmøte på Voss. Da kom jeg inn på et sted som heter Minigolfen. Det var et utsted som lå på en som var et klubbhus, og et eller annet ute i fuckings øde. Var det full? Så lenge du klarte å stå, stå og lene deg til bar, så kan du skrike øl, så fikk du servering. Og folk, altså jeg mener, folk klarte ikke å stå i karaoke-køen. De lå i karaoke-køen og tikk mikrofonen opp, og folk holdt nesten skjermen over dem. Jeg hadde skjenkontroll, kom til der, så hadde det vært noe her... De hadde ligget gråtet, kan du si, da. Det hadde sikkert blitt med karaoke. Så... Jeg skjønner ikke egentlig, de kunne skrike melodien, men det var liksom... Jævlig kjipt i hvert fall. Dødskjipt. Det er dødskjipt. Vi skal faktisk hedre et band som vi også snakket om før. Vi er alltid nødt til å hedre folk i begynnelsen her, og det er faktisk at Backstreet Girls, band som aldri slo skikkelig igjennom, de håper de er jævlig fett. Men som likevel trofaste som de er, holder gående nå i 30 år, 30-40 år kanskje. Ja. De har fått Spillemannsprisen ærespris. Jeg er ikke så veldig opptatt av Spillemannsprisen egentlig, men akkurat den æresprisen her, det synes jeg var faktisk på tide. Ja, helt klart. Ja. Nei, de har holdt på siden de har holdt på siden 1984. Er det noe sånt? Det er jo helt sinnssykt insane lenge de har holdt på. Og at de der gutterne lever i det hele tatt, det er jo han fatter bål, er jo ganske tørst og ganske ut på med det meste. De spilte jo med Jokke også. Og han vet jo hvordan det gikk med han. Han spiller jo faktisk tribute-bandet faktisk til Jokke. Det er jo alle Tourette's også, faktisk. Det er ikke sikkert feil. Ja, jo, der spiller han, ja. Bårlig, er det veldig. Ja. Nei, jeg kjenner sånn veldig i forhold til Backstreet Girls, egentlig. Jeg kjøper på mye konserter med det og sånne ting, men altså, jeg mener, den integriteten og det å holde ut og liksom aldri gi seg, og liksom som jeg har sagt før, at det fortsatt finnes sånne folk som nekter å slutte å røyke og drikke, og det er dette her som er punken, sant? Dette her som er punken, det er de der som aldri gir seg, og altså, er det i et samfunn som blir mer og mer konformt og seriøst, og liksom sånne der toppartister, alle trener jo, og alle er sunn og sånn, og det er jo fint det selvfølgelig, altså misforstå meg rett for all del, det er jo, jeg anbefaler ikke folk å leve livet til de her Backstreet Girls guttene, for all del, men at noen holder ut, altså, jeg mener, hvis de her Backstreet Girls hadde begynt å løpe maraton og slutte å røyke og drikke, det hadde jo vært ingen troverdighet igjen, sant? Det hadde jo bare vært en bleikopi, så at de liksom, altså, jeg spurte liksom jeg spurte det en gang. Nei, jeg så en sånn dokumentar om det en gang,
Altså, og så mye de drikker og røyker, det er jo helt skremmende, rett og slett. At de er, det er jo faen meg, og det er ikke bare øl og litt vin, det er jo faen meg, de drikker jo sprit hele dagen. Det var helt sinnssykt. Og så røyker de hele tiden, da. Og det var bare sånn, og så liksom, ja, hvordan klarer dere å holde dere friske og sånn? Vi er veldig opptatt av å spise vitaminer. Vi spiser vitaminer. Så var det han ene som tok en sånn der C-vitaminglass og bare tømte halve glasset inn i kjeften og skylte ned med sprit. Så han mente han var ganske sunn. Det er jo helt fantastisk. Det er jo nydelig at det finnes sånne folk. Jeg må si, det er liksom, det er rett og slett, dette her er liksom, dette er ikke noe hykleri. Det er the real deal, liksom. Og det, jeg synes det fantastisk at de holder ut og bare er så tro mot integriteten og stilen sin, uansett når det er inn av den stilen, og ikke ut av den stilen, og bare står på, liksom. Det er rett og slett helt nydelig. Så velfortjent. Han Petter Bårli, jeg leser her, han hadde med seg 90 liter vin og 8 kasser øl når han var med i alle andre øl i den til Antarktis. Han. Altså, ja, ja. Så det der ishavet der, han var drita full, men hun andre katt var med, og stakkere ser jo dårlig. Hun måtte lage, jeg leste sånn intervjuet, hun var så forbannet lei, han og Petter Bårli til slutt, fordi det andre jobbet som var storm og kul. Han gikk rundt og spilte gitar og var drita full langt nede i ishavet der. Ja, ja. Syk mann. Nei, men det er jo, han er kul. Men det var jo, ja, men det var jo andre de der som var med på den ekspedisjonen som fikk sånn her posttraumatisk stress og sånn i ettertid. Fordi at det var så tøft vær, og det der skråget på båten kunne ikke bli knust når så helst og sånn. Men han er Petter Bårli, han var jo driting hele tiden, så han husker jo ingenting av det. Han ble jo spart for posttraumatisk stress at han drakk så mye. Det er jo helt fantastisk. Han var akkurat sånn han hjemme, vet du. Så tar han et intervju. Ja, ja. Hjemme hos han, sånn i elvetiden, så han startet dagen med en bourbon og cola og masse sigg. Ja, ja. Det er friskt. Fyren er jo 60 år eller noe sånt. Så. Ja, jeg må si til det der programmet Lindmo, altså som hadde han, eller de der to frontfigurene, han Bårli og han er vokalisten, hadde de som gjest i programmet en gang da. Jeg blir så jævla irritert når du skal portrettere folk, så kan du liksom ikke være helt ærlig. Og, ja, liksom. Da er det sånn, han og Petter Bårli fikk ikke lov til å si tydeligvis da, på TV at han begynte dagen med å ta seg en drink da. Og så måtte han bare si sånn, jeg begynte dagen med en deilig kopp te. Så han begynte ikke dagen med en kopp te, please. Selvfølgelig jo. Fuck off. Ja, altså, det var sånn, vær så snill. Når fyren begynner, nå skal jeg portrettere han i et populært talkshow, så må portrettet være skikkelig og ærlig, altså. Ikke komme sånn, nei, det får ikke lov til å si brennevitt på NRK. Fuck you. Jeg husker da faktisk var det helsedirektør Mort skulle legge frem en rapport om hvordan røykingen var farlig da, så at du gjorde det mens han røyket, så ting var farlig. Ja, fantastisk. Det var type. Men det har de kjekkere. Ja da. Helt med Backstreet Girls er det at for 10 år siden så ble melodisk metal veldig mer populært, og det er derfor folk skulle bli også sunne. Ja, det skjedde jo før dette her også, men det slo gjennom skikkelig for 10 år siden, det melodisk metal. Og da, jeg merket det på videregående gikk musikk, at akkurat den stilen, fordi at Backstreet Girls er også veldig influensa, som jeg forstår av, sånn som Chuck Berry og sånne ting, AC/DC. Du spiller bare 4-chord punk-ish rock-rock, ikke sant? Dette her er bare kjedelig greie, fordi man skulle være såpass mye høyere opp. Men ingen av de som gjorde det med såpass mye høyere opp, de holdt aldri en sånn sjanger, særlig ikke det de ville holde, og de holdt aldri en sjanger fordi de måtte innom så mange forskjellige ting. Så det at de faktisk har holdt den sjangeren sin i såpass mange år, det er ikke veldig mange band som gjør det, altså. Det er jo ikke de som holder på 50, men akkurat det samme. Ja, det er jo flere. Ah. Stomt da. De har jo faen meg snart 70 år. I hvert fall noen av 60. Jo, men de samme kordene, sånn der rett
Ja, ja. Ja, der mener jeg faktisk helt enig med Pernille. Det er Brexit Girls i en egen sjanger, holdt jeg på å si. Bare det. Ja, ja. De drittøffe. Ja. Uansett, folkens. All ære til Brexit Girls. Og hvis dere, folkens, jeg vet at folk ikke kjøper CD lenger, men støtt gutta litt rann og kjøp CD og hjelpe dem hvis dere får muligheten å oppleve det. Og stipp på konsert, folkens. Musikk er kult live. Live, folkens. Yes. Ikke på, jeg vet at du har 4 fucking svære megaskjermer til å snart dekorere veggene med, men live er fantastisk. Så gå og se Backstreet Girls live. Gjerne se Valle Tourette også. Det er jo kanskje, ja, Jokkes låter er ikke helt uten Jokke, men det er musikeren som er med i Valle Tourette og valentinerne, så ja, why not? Det er god underholdning for penger, i hvert fall. Hvis du bare skal drikke og ha det gøy, så er det kjempefint. Vi liker å ha det gøy. Vi skal snakke om fagforeningspolitikk her, og det er ikke fordi jeg fant dette her i et pornoblad eller noe som helst, men jeg fant at dette måtte være helt perfekt for Pernille. Det er ikke veldig ofte jeg finner fagforeningspolitikk. Selvfølgelig, jeg er jo med i Arbeidsmannsforbundet som jeg jobber som vekter, så er dette bladet fri fagbevegelse for vi hver midje måned. Og her har vi arbeideren Bettina Fredheim, for at, grunn til å nevne henne at vi har hatt sånne saker før av disse fiskerne som våre, som har vært litt grove mot inspektøren hans. Men hun mener at vi må ha flere jenter i bransjen hvor det er flest menn, men de må også tåle litt grovsnakk på jobben. Helt enig. Pernille? Fordi alt blir tatt for seriøst for tiden på akkurat de punktene. Det var akkurat sånn som jeg gikk på skolen, ble satt inn i ensemble, ikke sant? Spille med band. Og jeg var den eneste jenta som fikk lov til å spille med guttene. Fordi jeg ikke tok meg sikkert så jævlig mye nær av det de gjorde, fordi det var hardt. Men når man begynte å ikke ta seg veldig nær på det, så ble det egentlig bare som å være en del av det. Og jeg er helt enig. Enkelte steder så er folk for fisefine til å være i enkelte yrker da. Det passer ikke enkelte. Litt sånn som jeg skal drive og gå inn for å være en fucking sminkør. Ja. Jeg hadde ikke gjort det. Så, og den snakken som på en måte, altså, jobben er halvparten av livet ditt. Du kan ikke legge bort personen din for at det kommer en som er fisefin inn i yrket som du har vært i, ja, 20-30 år, da. Da kan de bare komme. Men det er interessant å si, Pernille, for det er akkurat samme som vi hadde nok, når jeg stod opp på jobbepolitikken, jeg har vært med Venstre MDG, det er forskjellen at vi som jobber i et yrke som har, ja, mitt liv består av, jeg ser kollegaer blir knivstukket, du jobber med ganske grove ting, ja, kanskje faen ganske grove, og da får du viss fuckers form for humor, som er ganske drøyn noen ganger. Men det er liksom ikke godt nok i samfunnet, for dette er ikke inkluderende nok, det er ikke bra nok, og vi skal liksom ikke, vi skal være så fucking mye bedre versjon av fama Jomfru Maria, holdt jeg på å si det. Så det holder ikke inn, så jeg. Det er ikke i praksis, altså i teorien skal man jo tenke at alle skal være snille og greie, men sånn er ikke livet. Og livet over ikke rundt den ene personen som har det vondt heller. Så. Helt enig med hun damen, og sånn som hun hadde jo, som jeg forstod, veldig mye problemer med seg selv og for å finne ut hvem hun var. Ja. Funnet ut hvem hun var og passer i dette yrket, altså det er jo sånne damer som man trenger der. Man kan jo ikke sitte og grine når man sitter inne i en putebil, fordi noen sa noe stygt. Nei, og det er liksom... Altså, hun skulle vært med meg på jobb. Ja, det er sant. Men vi diskuterte det her for noen stund siden. Da var jo litt på... Altså, da var det jo... Sant, men det blir sånn annerledes enn hun da, som søkte jobb på fiskebåt, og så sendte hun sms av alle ting til han skipperen på båten, så fikk... For, før hun kjenner hverken han eller andre mannskap på båten, så er det bare sånn her... Ja, du må tåle kuk og fette! Vi snakker kuk og fette! Altså, det er litt sånn, kom igjen, liksom... Prøv å være litt, altså, at det er liksom en sånn jargong og bord, er jo sikkert supert for både
kvinner og barn, men du kan ikke begynne der liksom, bare, det er du ikke kjent. Du må liksom på en måte komme litt inn i miljøet, så kan du begynne med litt den grisehumoren og sånn. Jeg har jobbet med kvinner på sjøen, og det blir en litt annen tone. Det kommer an på hvem det er. Det er jo sånn når du vet hvor du har folk og hvor man har hverandre på en arbeidsplass, så er det jo bare å dra grovis da hele jævla tiden, sant? Og det er jo sånn folk, vi er seks på båt. Vi er jo sammen hele fucking tiden, bortsett fra de timene du er på lugaren og sover og napper deg i løken og tar deg en dusj. Ellers er vi sammen med, jeg er jo mer med kollegaene mine enn jeg er med familie og folk ellers, sant? I løpet av et år. For vi er jo sammen fuckings hele tiden. Hjemme er jo litt i fred og ro og gjør mine ting, sant? Det er jævlig anstrengende, og da blir jo humoren deretter, for du blir ganske selv om folkene er kule og sånn, så du blir ganske sliten, både ja, det er mye fysisk av og sånn, men du blir litt sliten i løken og altså, psykisk av og hele tiden forholdet til folk. Du blir psykisk sliten i løken og forholdet til folk. Ja, det er også. Hva jobber du med, liksom? Jeg tror du har gjort det selv. Men det er jo dette her, altså MeToo har vært viktig og woke også for så vidt på enkelte områder, men poenget er jo at de kulturene til en viss grad har prøvd å ta ifra folk evnen til å være sosial intelligent, ikke sant? Ja. Altså nettopp sant? Altså, jeg er intelligent nok til, det er ikke det, jeg skryter ikke av min egen intelligens, det er sikkert mange som synes den er helt på jordet, men, og det er helt greit, men poenget er at jeg er i hvert fall sosial intelligent nok til at jeg driver kun grisehumor, men de kollegaene mine på jobb som jeg så også liker grisehumor, og så jeg er trygg på å tåle mine spøker da, selv om sikkert noen synes tror det og har sine fordommer mot meg, så jeg vet veldig mange har. Altså, hvis jeg får en ny kvinnelig kollega på 22, det første jeg gjør er ikke fortelle en grisevits, altså. Det er sikkert overrasket sikkert mange. Men, nei, det er rart det er det, altså. Men det er ikke det. Men, det er liksom... Jeg spurte ikke Pernille om vibratoren den første gang jeg snakket med henne heller, så det er jo, jeg skjønner den der. Ja, det er liksom sånn. Det er rart med det. Men jeg også føler at ja, når man har sex, så har man jo et safe word, men jeg føler at man har en sånn safe dar, når man begynner å skjønne at folk er sånn, ja, du er litt på kanten du også. Ja, men da går det fint. Det er ikke sånn at jeg går til den der største traumepersonen og bare, haha, du hadde sikkert vært fin med fløgg, og så han bare fått sånn PTSD-anfall og bare, og så måtte han få sykemelding, liksom. Det hadde jo vært litt kjipt også. Men, eller gått i avisa da, for så vidt. Det kunne også skjedd. Så man holder seg til den daren man føler at, ok, der er det riktig, der er det gærent. Og enkelte yrker er ikke en heller på hva man gjør. Jeg skjønner, men hvis du jobber bare med mennesker, altså, jeg jobber på 2 år på Strøk i Oslo, ikke sant? Nei, men bare du lå opp formuen din. Hæ? Du sa du jobbet på Strøket. Ja, men jeg drikker vet om jeg drev faktisk å drifte kafé for gateprostituert i Oslo i 2 år. Ja, det er jo flott. Og når du jobber med det hver dag og ser og hører hva disse kvinnene opplever, og de er jo enda drøyere humor enn det. Jeg bare tørste de. Jeg kommer inn dit og liksom skal sette meg, de skal sette meg på plass. Vil du ha en sugejobb, eller? Hva er en sugejobb? Ja. Jeg er liksom nei da. Den første uka så terroriserte de meg liksom med gråviser og undertøy og puppene og skulle suge. Og jeg ville ta timme på blowjob. Altså, de skjønte liksom... Det var toppsittesten. Klarte du ikke det, så kan du bare faen ikke jobbe her ned. nei, men det blir jo sånt i sånne miljøer. Men det er jo, de må jo ha humor, de sa det andre.
Vi ser jo bare Trond bare, å nei, ikke gjør det. Nå kom igjen da. Det går fint. Bare fortsett å jobbe meg. Kom igjen. Jeg kunne likt å jobbe der, altså. Det har gått helt fint. Det gikk jo helt fint, bare jeg sitter med... Bare jeg begynte å miste troen litt på politi og øvrigheter, kan du si. Og, det vil jeg tro. Og ferdighetssansvarlig. Den troen har vi mistet for 30 år siden. Ja, det begynner å nærme seg 25 år siden jeg jobber her. Når jeg ser hvordan folk opphørte seg, så, og hvor lett de tok på den menneskesituasjonen, og, så mister vi jo selvfølgelig litt troen på det. Men det ble sånn... litt seriøst prek igjen, så vi tar og hopper fuckings litt videre. For vi har vært veldig mye inne på MeToo-bølgen og oppgjør i partiene og lignende hans. Og det er liksom vi trodde det her skulle la seg ligge alt det på siden. Det er jo vi skal ligge. Jeg har gjennom morgen tatt vare på veldig mange av politiske effekter. Jeg husker AUF mange år tilbake hadde en sånn liten gruppe der sånn, en person som dro opp smekken så du kom inn i varmen. Og det var allerede på 80-90-tallet. Så at, hvorfor ble det sånn? Og nå er det liksom sånn nå er det en evig debatt med FPU som føler seg krenk etter at de knulling og damer som de ikke helt skjønner seg antageligvis. De skjønner ikke at de må faktisk imponere kvinnen med noe annet enn hvor stor kuk de har, antagelig at FPU-en ikke har skjønt at de kan ikke få det gjort, at de faktisk kanskje kvinner krever noe annet enn bare morsomme kommentarer, for ellers hadde de blitt sammen med meg. Men AUF-lederen er sånn, det er lettere å ligge, kan jeg ikke bare si ordet lett ligge, altså herregud, kan jeg ikke bare si knulle. Knull, helt enkelt. Hva er det å ligge? Det er så teit. Kan jeg ikke bare ta fra ord? Skal jeg ta fram dong også, da? Eller? Å, nei. Ja. Det er ligget sammen. Sånn. Ja. Nei, kanskje si knull, lettere på et knull og lettere å pule, eller et eller annet. Altså, det der er... Men man kjører etter i dagblad. Gud, ja, helt enig. Ja. Gutter og jenter, var ikke det dette i Dagbladet sto, jeg leste det. Dette er selvfølgelig Dagbladet. Ja, selvfølgelig Dagbladet. Ja, jeg skulle si, selvfølgelig, sant? Vi vet jo hvordan de holder på for tiden. De er jo helt syke. Men hun lederen av AUF, hun har jo her en jævlig god analyse. For det at, nei, hun har jo et, jeg sa til det at, altså, FPU, der er det guttedominans, der er det bare sånne frustrerte gutter sånn som han er veile. Og incels og... Ja, incels og sånn. Mens i AUF så er det nesten 50-50, masse jenter. Ja, hvis du oppfører deg noe greit og er en relativt normal fyr, så har du større sjanse for å få pult i AUF enn i FPU. Så det er jo sant, hun har jo helt rett. Så det der patetiske, det der passiv-aggressive greien til han der Vevle, som er fra... Ja, han leder FPU. Ja, det er høye bilder, slaske bæringkrisen. Ja, da, det var bilder av han sånn på gaten, sånn der andre, han er fra Asker, selvfølgelig. Ja, det er, ja. Så sånne bilder møtte på sånne gutter, på, ja, med unge gutter der, med sånne der flotte merkeklær og så tok de sånn selfie sammen, synes de fingeren og sånn, åh, fuck, sosialisme! Og det, jeg bare sånn, åh, kom igjen. Men, han har jo høyere følgere, den fyren på TikTok og Insta, ja. Og alle faens veier. Men jeg kan jo anbefale for all del, altså, hvis du har lyst til å knulle, meld deg inn i et ungdomsparti. Det, og jeg synes du nei, men altså jeg, det er litt svekt hvis jeg gjør det Anders. Ja, du, det er for sent for deg, men du må gjøre det før du må gjøre det før det er for sent, for å si det sånn, det er use it or lose it, da. men jeg tror det har satt ganske fort. Ja, men jeg tror jeg må innrømme, altså i 20-årene jeg fikk pult jævlig mye fordi at jeg var med i ungdomspartiet av direkte eller indirekte konsekvenser. Det er jo bare en ærlig sak. Og jeg synes jo... Det var samme greien der. Ja, og jeg synes jo virkelig det at vi som var så forbannet seriøse,
Og at vi faktisk meldte oss inn i et ungdomsparti for å drive redde verden og drive seriøs politikk og gå på kjedelige møter og sånn. At vi fikk lov til å pule som en form for belønning for det, ja, det skulle faen meg bare mangle. Herregud, altså. Det skjemmer meg ikke over. Rett og slett. Jeg synes det var vel fortjent. Så, jeg mener, ja, ungdomspolitikk, bare for å skryte det. Det er, du får masse gode venner for livet. Jeg møtte jo Tveiten der. Jeg hadde meg ikke med han heldigvis, gudslov, men en eller annen jeg håper ikke det, i hvert fall, så vet jeg husker. Men nei, det er helt genialt å engasjere seg i politikk, og som sagt, det er ikke bare sur kaffe og tørre, kjedelige møter, så det, ja, det er det i KrFU. Men i andre partier, der får du pule og feste og alt mulig som en bonus. Det er utydeligvis heller. Nei, for der er det bare sure, sinte, frustrerte gutter som fra en eller annen en eller annen vellykket familie. Men vi skjønte det, Åge Venstre, at vi måtte også gjøre en liten jobb for å få dame. Og vi kunne ikke være ja. For å få det. Og det er sånn, ikke alltid, men ok. Du hadde ikke skjønt å få det. Var ikke det Anders sa da? Hva sa du? Jeg sier det, vi fortjener å få mus eller noe, så var ikke det han er jøken, så. Ja da. Det lever disse guttene her, er den biten at de føler at de fortjener det. De sier sånn at du må jobbe hardt for å oppnå det, du må jobbe hardt for å oppnå det, du har hardt opp for det, men forresten, alle menn fortjener å bli pult. Det er noe galt med kvinner. Hæ? Ja. Hva er logikk? Nei, det er jo som ungdomspolitikk, men som vi har annet organisasjonsliv, så du sier, Trond, selvfølgelig må du, det handler jo om å sosialisere med andre mennesker på en normal måte, sant? Du kan ikke bare sitte hjemme foran PC-en din og være frustrert og sint og lure på hvorfor du aldri får pult. Du må jo faktisk prøve å engasjere deg et sted der du får kontakt med andre mennesker, og så kanskje ender det opp med at du liksom, ja, at du får litt lugg på knaggen. Jeg har løsningen. Det er ikke bare utløsningen og løsningen. Ja, Ja, for alle for disse frustrerte herrene, unge herrene, de kan jo bare kjøpe seg en sånn womanizer, en sjømannsprut. Så er det case closed. Åh? Ja. Ja. Har du det? Om jeg har? Nei, jeg trenger ikke det. Men da mener du den der i flashlighten, eller womanizer vibrator? Nei, jeg tenkte på den flashlighten. Ja. Der kunne de så hadde de slått på å gjøre noe mer. De kan til og med kjøpe sugemaskin, og kan du faktisk få en du kan med egen lydopptak med norsk erotisk stemme til deg. Er ikke du det? Ja, jeg så det. Det hadde vært noe. Kanskje det. Jeg skal bare hacke meg, eller det kan hacke seg inn på det, eller sånn, FU-leder har sittet på kontoret, så bare hacker jeg meg inn med, rikker du meg for et blowjob, eller? Er det godt med kalender, eller? Det kan bare hacke seg inn, for det var dritfor. Bare bytte tape på alle sammen, og sånn tippet når du filtret på reaksjonen på menneskene, sånn, hei Gunnar, hei Gunnar, skal du ha, kom og kalla, Gunnar, kom og kalla. Husker du Trond da i gamle dager på sommerleiren til Unge Venstre, da du gikk rundt på den der huen som du har funnet nede i Bosnia, den der UCK-luen, ja, der da UCK-luen. Nei, der da, det kan du si, men nei, det er sånn den der grillegruppe sin, ikke det, eller separatistgruppe i Kosovo, under krigen i Kosovo, var det vel sent UCK. Ja, ok. Ja. Men uansett, på sommerleiret til Unge Venstre på den tiden der, når meg og Trond reiste på sommerleiret til Unge Venstre på 90-tallet, kanskje tidlig, 2000-tallet, så hadde vi selvfølgelig egen sånn sommerleiravis. Der hadde Tveiten i en egen spalte som heter Dr. Love. Der han oppsummerte alle som hadde pult siste døgn. Så skrev han altså artikkel om det. Det var så jævla dårlig. Det var så jævla dårlig. Fy faen. Husker du?
Jeg beskrev, jeg brukte ord som flyvende skrev og svær svart negerpølse på alt helga etter at man hadde ikke like godt mottatt bestandig. Ja, det er første gang jeg har blitt sensurert i Unge Venstre på grunn av grått språk, og det krever faktisk litt grann. Du skrev ut gjennom at jeg hadde pilt reken til en sånn her dame på Sørlandet. Var det? Ja. Fikk du majones til? Hun skrev jo til og med etter den sommerleiren. Nei, mange, mange år etter det da. Så jeg skal ikke si hvem dette var. Men i hvert fall, hun skrev sånn artikkel, leserinnlegg i var det Aftenposten om det å være på sommerleir etter den tragiske terroren på Utøya, som ja, selvfølgelig var helt jævlig for alt. Ja. Men uansett, så skrev hun om det å være på sommerleir, politisk sommerleir, hvor fantastisk det var og sånn. Og så et eller annet som gjør at, så anonymisert da, så var jeg med i denne der artikkel. Og så var det sånn, en nydelig gutt fra Bergen kysset meg. Det var nydelig. Det er 30 år siden, og det er subjektivt, så bare så det sagt. Når jeg objektivt gir meg selv. Men jeg kan vel si at det var litt mer et kyss. For å si det sånn, så jeg synes du kunne gitt meg litt mer kredd i denne artikkelen. Neida. Nå skal du ikke ekskludere Bernilla her. Du skal ikke høre på gamle gutter fortelle når de klarte å knulle faktisk uten å måtte, ta giktmedisinen sin. Neida, det er ikke det verste. Jeg må bare nevne det at angående sånn ungdomspartier og partier, så heller AUF enn da Senterpartiet, for der tror jeg det skjer mye inbreed stuff. Å, herregud. Ja, og der er det som går, så det blir jo bare nei, ikke faen. Du har kanskje våknet med sau liksom, ved siden av omkømmeren. Liksom. Ja. Litt liksom, stakkars dem. Du ser at han er... Hvem er det som er leder der nå? Annet enn, jeg håper å si, voksenpartiet er vel Vedum, og du ser jo han er jo stresset så mye av skalla. Det er jo... Altså, senterungdommen er jo nærmest en hird. Det er jo... De prøver jo seriøst å være enda mer nasjonalistiske enn Senterpartiet. Det er jo helt sykt. Ja, det er sånn, ja, alle som får innvilget oppholdstillatelse må spise brunost. Ja, det var, det er sånn, det er jo helt, det er jo syk i hodet, jeg. Ja. Hun kalte seg, hun er ungdomspolitiske lederen, hun vil ha, norskianer. Ja, vi snakket. Hva var det for noe? Nei, ikke faen. Jeg, vet du hva? Jeg sa det til henne på TikTok, jeg sa det. For hun drev og snakket om et eller annet med det der norsk gitarianegreiene. Så sier jeg, er ikke du fra en av de rikeste gårdsfamiliene? Jeg fikk ikke noe svar, da. Nei, selvfølgelig. Selvfølgelig ikke, du får det. Svar som sier ofte ja. Ja, nei, men du vet, senter ungdommen, det er jo helt, har dere sett i den rusdebatten, der er det fantastisk. Det er verre enn disse her KRFU, altså. Helt sykt. Det var en fyr som... Jeg vet ikke hvem som er sjef i den der snart, men jeg husker her for en tid tilbake. En ungdom med ganske mye skjegg, svær jævel, så ut som en tømmerhogger, liksom. Sånn. Ja, og han satt og brekte veien om sånne rusdebatter. Vi måtte bare le av det. Det var jo helt sykt. For det var så kunnskapsfest, og det var så for sånn... Ja. Og det er sånn... Er det dagstid? Ja, altså de fleste sånn ungdomspartier, ikke fleste, men det ungdomspartier prøver å være litt sånn seriøst på miljøpolitikk og være litt mer ambisiøse enn moderpartiet og sånn, unntatt FPU selvfølgelig. Og for så vidt Unge Høyre også. Men liksom sånn senterungdommen, de skal være sånn, prøve å være enda mer konservativ og enda mer sånn kjip enn moderpartiet. Ja, det er sånn her. Alt der er jo sånn som det er jo. Nei, men de har drivet partiet videre fremover. De prøver å lage partiet å gå tilbake. Ja, men altså, hvor stor er de der nå, da, hvis på meningsmålingen? Du kan jo ikke ha mer enn den svære grensen. Da. Det er jo helt krise. Fy faen for et møkkaparti. Ja, det er et drittparti, altså. Fy faen. Det er jeg helt enig. Ja, men sånn her, når Senterpartiet liksom
de prøver å skal skyte mest mulig rovdyr, så kommer senterungdommen, nei, la oss utrydde alle rovdyr, vi er ikke radikale nok. Sånn, altså, vi lever i en klima- og naturkrise, så kommer et ungdomsparti og sier at, ja, la oss utrydde biomangfoldet for all del. Fy faen. Nei, folkens, men uansett, folkens, jeg håper de at FPU at de får en lås på kølla og at kuklåst det fortjener de låset. Men la oss nå faktisk, når vi snakker om knulling og dildoer og vibrator og veldig mye, la oss gå til Sandnes, for Sandnes er en del av det som kalles gode gamle bibelbeltet. Og de selger nå sexleketøy, og det der FPU, jeg tror både FRP og Høyre og KrF er ganske store i kommunen, men de kjøper faktisk sexleketøy 3 ganger så mye sexleketøy som i Stavanger. Og Pernille, du er jo ekspert på dildoer og vibrator og bøttplugger. Hva tror du er grunnen? Jeg tror det er akkurat samme grunnen som da jeg gikk på Steineren, og jeg var sånn der kristen-amerikaner. Og så fikk jeg liksom nysse i hva virkelig en orgasme var, og da klikket det for meg. Da måtte jeg ta igjen, ikke sant, tapp tid, og det er det de driver med nå. Jeg ville gå tilbake og møtte deg som kristenkonservativ amerikaner, det tror jeg hadde vært det. Jeg skulle ikke sitte før jeg hadde giftet meg, liksom. Vi var der. Såpass. Ja, ja, så det røyk 5 sikringer når jeg fikk den der 6-håndboka med, så det går fint. Som jeg tror egentlig er greit, fordi det hadde vært et jævla kjedelig liv hvis jeg skulle liksom stimulere meg, holdt på å si, få stimuli fra en bibelbok. Det hadde jeg ikke orket i lengden, tror jeg. Så, men akkurat det samme skjer her, og jeg tror det at ikke nok med at det er par som får da flere, eller presenterer seg til sexleketøy, men det er sikkert et par av de der kristne folkene som har en eller annen madame på siden som de har kjøpt sexleketøy til, altså det er mye rart som går i Sandnes sikkert. Ja, ja. Men jeg synes det er litt rart at med tanke på at jeg har snakket om før her på denne kanalen, at vi har som pornostjerner, eller folk som har prøvd å være pornostjerner da, norske pornostjerner fra av alle minst usexige direkte som finnes, fra Ålesund og ok, Monica Milf skal ikke. Ja, jeg skal ikke klage på dialekten hans. Sorry. Ja, ok. Jeg skal kjøre det. Men jeg bare tenker på hvorfor i helvete er det ingen pornostjerner fra Stavanger eller kanskje Sandnes? Altså det er sånn, ja, men altså, hvis du tenker på dialogen i filmen, hvis du har sånn, ja, men sant, hva er liksom ultimat pornodialekten, og jeg tenker litt sånn, altså sånn, knull meg hardere, ja, strut en sperm over de store, fyllige mylfbrystene mine, altså det er jo åpenbart mer sensuelt enn sånn knull mi, hårdere, fremme brannslangen nå, gutten. Er det ikke? Altså, ja, altså, så liksom, så hvorfor i helvete er det sånn at en av dame oppe i Nordmøre har fått forsøk at hun skal på noen sted, men ingen fra Rogaland, liksom. Jeg tenker det må jo være... Når du ja, hva skal jeg si, demonstrerte, visualiserte, eller du lagde det jo, ja. Analyserte disse forskjellige dialektene. Du utlod jo din egen, egentlig. Ja, men jo, jeg skjønner hva du mener, men jeg skjønner hva du mener. Vår dialekt, det hadde jo vært helt genialt. Ja, du har jo Bjørn Tor Olsen da, han er jo, han holder jo på den, men hva holder han på? Nei, det er mye, det finnes ikke en eneste sånn der OnlyFans husmor fra
Sannes holdt på å si. Jeg har aldri sett noe på OnlyFans, bare så jeg har sagt. Du spør for en, holdt jeg på å si. Men, nei, altså, det må jo bare, altså, det må jo være skikkelig, så. Jeg skifter over til bokmål, sorry for å avbryte, men ja, det er veldig mange som plutselig bare går over til ja, snakke sånn som meg. Ja. Så en av dere to, ok, det ble Knudsen, toeren, må da ha Norge på tvers, Norge på langs, dialektporno, minutt for minutt. Jeg ser det, eller? Det er laget en plate som heter Styrman Janssons fristelser. Jonny Bote lagt ikke bare Bordelmanns fristelser, han lagt også... Og det er en sånn god sang, sjømannssang, og den skal vi sitte og spille her faktisk på første gutte på Golfest. Da skal snakke om hver bidre låt. Det er låter som Amsterdam Marie og en luddernatt i Buenos Aires og litt sånn forskjellig. Og du kunne, her med Knutten kunne vi lage en ny plate siden du er musiker, Pernille, og så kunne vi bare synge vei. Vi har snakket om shantiene før, meg og Anders, og noen sånn skikkelig porno-shantier rundt omkring. Det hadde jo vært fantastisk. Du, vi sa shanti i krigsseileren, men det var jo mer seriøs enn da. Var du med på det forresten, Tveiten? Nei, jeg satt faktisk også litt brittisk soldat og skulle lase med røykte sigaretter i en kino i Liverpool, som egentlig var i Bergen. Ja, ja. Vi sa shanti og var på horehus. Det var gøyere scene, det. Jeg så deg, Knudsen, i filmen, men ikke Tveiten, altså. Ja, du så meg. Jeg er jo med i flere scener. Ja, jeg la merke til deg. Den ene scenen, jeg var en av de som døde, så da kommer hele trynet mitt opp på kinoskjermen, og så står det navnet på henne, oljefiguren. Det var jo en fyr som har levd, i hvert fall. Og det var så jævlig å sitte på denne premieren, og så inne i kinosalen, og så hele trynet mitt dekket den fucking skjermen. Og du bare tuttet, ja, nei, folkens, nå står det så pule. Nei, jeg sa ikke det, det var jo bare på skinnet min. Yeah. Nei, jeg sank ned i setet og følte en rødden, det var jævlig ekkelt. Yeah. Litt spille sjømannskut. Ja. Jeg var der, da. Hva sa du? Knudsen hadde en veldig god fest etterpå. Skal du det? Det gikk jo riktig ille. Fy faen, for et opplegg. Jeg lærte at Knudsen liker ikke å gå to ganger til barn. Så liksom, hvorfor ikke en viske i ene hånd og rødvin i den andre? Er det ordet? Nei, det var det meg. Ja, det er nydelig. Viske. My kind of guy. Det er nydelig. Det er bra, Knudsen. Det er fantastisk. Hvorfor ikke? Det er det samme du tenker på Svingersklubben. Hvorfor ikke en i ene armen og en i andre? Så, en liten trekant. Hvorfor skal jeg gå flere ganger til baren i alle første? Liksom? Det der var liksom litt far, men uansett, folkens, Sandnes er en veldig fuckings kåt fuckings kommune. Og ja, da, Pernille, vi må nødt til å spørre, vi kan ikke bare spørre Knudsen om penisstørrelse her. Men du har valgt å bli med på show, og du vet hva du kommer til. Men det er noen fyr som aner som har en penis og godt over gjennomsnittet. Når han tar deg på innsiden av soverommet og avslører sitt beste tipp til de kvinner og orgasme, og avslører hvor stor penisen faktisk er, trenger han å være sånn femte fuckings... Er Are bare en skryttepave, alt det er på å si, Pernille? Jeg tenkte egentlig å si at vi må jo bare legge ut meg med... Jeg har jo hatt en sånn der... en av yndlingsslavene mine har jo gitt meg da en clone of Willy av kuken hans. Oi, har det? Og det er det beste eksempler på en god orgasme, fordi at den har sånn en liten bøy som da, ikke sant, når du sitter i sofaen da og liksom blir ridd av en dame, den kommer perfekt opp i punktet. Så det her er bra reklame for oss, det må legge ut bilder med meg og den altså. For nei, det handler ikke om at den skal være svær, fordi når den er for mange ganger, når den er for svær, så bare slår den inn i veggen, ikke sant, det er ikke noe godt. Du går nesten inn i livmora på folk. Ja. Så, nei, det høres, det er veldig sånn Dagbladet annonsen, føler jeg. Sånn der lure
på usikre menn skal nå betale da Dagbladet Plus for å vite hvordan de skal gi en orgasme. Hva prøver å kommunisere med kvinnen du egentlig er sammen med? det også føler du nå, fordi at de fleste gangene når jeg møtte på en sånn der som gjør sånn, da får du ikke noe godt ut av det annet enn at han kommer fort og du slipper å se en, og det er det beste liksom med hele greia. Så de ligger liksom på de som gjør det kjapt og hardt og vondt og ikke hører på dama, dere får sånn to av ti. Bare, dere får to for forsøket. Men hvis du kommuniserer... Det var snilt. Ja, ti. Og en ekstra runde. Han? Det var jo greit å få konstatert da. Ja, Anders? Sexologer minner også om at en alt for stor penis kan være et hinder for mannen som eier den. Eier den. Altså, ikke ha den. Eier den. Oh, ja, ok. Er penis av et aksjelag? Altså, ja. Det er mye du er selv. Det er sånn kule kveld. Jeg vet at du eier en fire. Det er greit. Eier. Men hvordan er det? Jeg vurderer da. Det var jo en grei måte å formulere på. Jeg kanskje skal leie ut min. Ja, det kan du gjøre. Ja, kan det hende det er noen. Legg den ut på Finn. Det er jo, men du, gudene vet. Det er Finn og Tenno. Men hva er tilstanden? Er den ny brukt eller godt brukt? Hva vil du si? Må jeg svare? Pen. Nei. Ja, pent brukt. Ja, den er håndtert ganske bra, tror jeg. Hånd. Det er derfor jeg kaller, den for handsome, ikke sant? Ja. Jeg beklager, vet du. Etter jeg ble pappa, så er rike pappavitsen bare ut med meg sånn der. Det kommer automatisk. Det var jo nydelig dame. Det var en dame som hadde en nydelig greie i innlegg i BA, tror det var her om dagen om. Skåstrekk litt dette her versus det der med menn som ikke får pult greiene. En dame sånn i 60-årene da. Noe for Bjørn Tore Olsen, for å si det sånn. Men i hvert fall. Altså, nei, så hadde hun sånn veldig... Ja, hun hadde noen forklaring på hvorfor... hun tok for seg unge menn som studerte på i Bergen da. På Handelshøyskolen, BI og Jussen. Altså juridisk fakultet. Nei, altså, det var sånn... Nei, grønt at de ikke fikk pult. Det stinker jo parfumeri på en mils omstand og det avstand når de kommer gående liksom sånn, og så bare kom og skrev ganske frimodig type da, skrev sånn der lukter du kuk, får du fitte, skrev liksom at ja, problemet er jo at det er ingen som lukter for mye for metroseksuelt og for kunst. Liksom lukter det vi kvinner tenner på lukten av mann. Det var helt nydelig. For en enkel forklaring. Oi, for dette bekreftet da. Jeg tror alle sitter i lokalen og lukter kuk, så tviler jeg på at det er så veldig mange kvinner som blir gått med noen. Nei, selvfølgelig, men det hun mente da var jo at hvis man liksom lukter litt mer, altså, du trenger liksom ikke å svie øynene av parfyme, sant? Det er jo... Så, lukt og ostlukt også, det må vi få fram her, folkens. Snabelkese. Det er veldig viktig å få frem, for det har jeg hatt. Jeg husker det var et kjæring når jeg var et eller annet fest når jeg var på videregående, som liksom skrek, ah, han lukter så jævlig kukost. Og da tenkte jeg, det er det. Da er det gærent, liksom. Ja, men det er jo dra den for langt. Det... Nei, jeg tenker det var en god advarsel. Jeg hadde jo... Hun drev med opplysning, og han forandret. Så ikke de skulle gå på samme smell som hun hadde gjort. Jeg husker jeg har fortalt om denne episoden siden om hun er helsesøsteren som skulle på ungdomsskolen, som skulle ta gutter på pungen for å kjenne om steinene hadde falt ned. Og du så fikk barna. Ja, jeg har jo fortalt om dette før. Hva faen stemmer det? Ja. Men
har også en at dette er jo faen meg så mye sykt gikk an på 90-tallet å si før folk skulle gå amok med MeToo og bli fornærmet hele tiden. Og alt kunne filmes og alt kunne... Det var til og med en sånn lærer i... Jeg husker ikke fag, men så hadde jeg selvfølgelig en sånn seksualopplysning. Han anbefalte å... Etter at han hadde dusjet og rengjort kuken godt, da anbefalte han å ta noen par dropper aftershave. Nei, sånn etterbæringsvann på kuken. På kukkodet, liksom. Hvorfor det var sånn? Jo, fordi at... Nei, ja. Fordi at da holdt du kuken ren, og hvis du er heldig, så lukter det godt. Ja, men tenk så det jævlig det må jeg skjønne da. Ja. Jeg vet at du desinfiserte du alle på kuken. Så holdt du kuken ren. Og hvis du liksom... Jeg var så heldig å få pult, liksom, så sikkert damene pris for at det lukter godt av kuken også. Ja. Old Spice eller sånne billige Adidas-papirer. Ja, sånne billige dår. Ja. Ja. Da er det bare bedre å ha en boks med gatt med seg for oss så typen det der første. Ja, litt ha meg litt fulor hvis det blir litt så. Kjære, der liker du honning eller nougat eller sjokolade eller prim så bare, jeg liker prim. Nei. Ja, ha litt god lukt på lille Karno, det liker damer. Nei, ja, det var mye rart som kunne være lærer i gamle dager, det skal jeg si. Ja. Men, folkens, vi må nøtte videre mot vår gode folkens finale, og det er egentlig folkens finale, folkens. Det har gått gjennom egentlig masse gode, fine saker her om god moral, taktsomhet, og, men uten hvilken saker vi alltid diskuterer, så kommer vi inn på et og samme tema, det er nemlig pooling. Så det er mange pulesendinger egentlig fremover her, og snart kommer jo pulepåske, og vi er ferdige med pulehøytiden, og nytt puleår, og ja, snart kommer Bergens pulefest, og ja, det er mye fuckings fremover vi har å kunne by på. Så med de faktisk fagre ordene helt til sluttet her, så vil jeg takke for en ny sending i gutta på golvet. Det er nummer 10 i rekken, og med oss har vi alltid hatt Anders Skoglund, Trond Knudsen, og ah, meg, selvfølgelig. Pernille. Og vi ønsker deg en riktig så god pulaften. Ha det fint, folkens. Vi snakkes. Husk, Lusk SoundCloud, Facebook, der finner gode podcaster, iTunes. Ha det bra. Hei da. Du har lyttet til Gutta på golvet.